alltid, alltid når World Economic Forum og andre globalistiske parasitter presenterer noe som manipulerer oss I retning av The New World Order, som for øvrig en tidligere konspirasjonsteori, men som mange høytstående ledere nå snakker veldig varmt om, så pakker de det inn I et flott brandspapir. 15 minutes city, eller 15 minutters byen, et begrep du med fordel kan være opps på allerede nå, blir av World Economic Forum og andre globalistiske parasitter tegnet som en flott kardemommeverden, hvor du I ditt lokale nabolag I maks 15 minutters gangavstand vil finne alt det du behøver I ditt urbane paradis. Skole, legesenter, matbutikk og alt av grunnleggende nødvendigheter. Dette så du skal slippe å koke kloden med å kjøre over I en annen seksjon eller zone av byen du bor I. I en annen enn den ene av seks seksjonene om du tilfeldigvis så heldig å bo I Oxfordshire. Det da en engelsk by med omtrent 150.000 innbyggere. Selv om andre byer under liberalistisk og globalistisk ledelse har påbegynt prosjektet med å gjøre tilgjengeligheten av livsviktige varer og tjenester tilgjengelig innen 15 minutters gange, noe som isolert sett høres kult ut, skal Oxfordshire offisielt starte det frihetsbegrensede prosjektet I 2024. For det akkurat det vil ende opp med, frihetsbegrensning, bare vent og se. Der vil såkalte trafikkfiltre hindre innbyggernes frihet til å kjøre på de viktigste veiene om de ønsker å forlate sitt nabolag mer enn 100 ganger I året. 100 høres kanskje mye ut, men hvor mange ganger hver dag, for eksempel, kjører du ut av nabolaget ditt? 1. Da blir det altså 365 ganger I året, altså 265 ganger for mye. Om du vil kjøre ut av nabolaget flere ganger, må du søke kontrollfrika I kommunen om lov, og vi vet alle hvor effektive, forståelsesfulle og hjelpsomme slike semi-psykopater kan være. Og hvis du bryter reglene der, så må du betale en bot. Dette dreier seg riktig nok om bruk av privatbil og angivelig et prosjekt for å gjøre kollektivtransporten bedre, og gjøre det tryggere og mer komfortabelt å gå og sykle. Ja, det høres fint ut. Mener de virkelig at vi skal tro på World Economic Forum? Angivelige gode hensikter her. Har de noensinne bidratt med noe som helst som gir givens til noe andre enn dem selv? At globalist-sponsede uavhengige faktasjekkere som for eksempel Fullfact, som sponset av blant annet propagandaapparatet Facebook, International Fact Checking Network og så videre, hiver seg på å debunke kritikk av prosjektet, gjør oss heller ikke veldig mye tryggere, gjør det? De sier blant annet at det ikke nøyaktig å påstå at planene vil låse innbyggerne inn I en av seks zoner for å redde planeten fra global oppvarming, slik Facebook-anlegget gjør. Altså, de bruker et helt vanlig tilfeldig Facebook-innlegg for å gjøre debunkingen mer praktisk, enkelt og greit. De sier at prosjektet ikke vil innebære fysiske barrierer og blokkeringer, men vil I stedet bli kontrollert av kameraer og automatisk nummergjenkjenning. Altså som om mer AI, altså kunstig intelligens for å kontrollere oss, akkurat det vi mangler nå. Det ganske uinteressant hvordan det her blir kontrollert, så lenge bevegelsesfriheten blir like mye begrenset. Det her har vi lært under pandemien. Det sier at denne begrensningen gjelder kun kjøring med bil, og ikke andre transportmidler. Det her liksom en del av debunkingen. Men greier må stoppe der da. Hvorfor skal for eksempel en buss eller lignende få kjøre folk frem og tilbake gjennom byen når du har alt du trenger og behøver I nabolaget? Og hvorfor skal ikke de med elbil, som forguda til å frelse oss fra CO2 og koking av planeten, få kjøre som de vil lenger? Og hvorfor har den fylkeskommunale reisesjefen sagt at denne planen vil bli gjennomføres, enten folk liker det eller ikke? Det ser ganske demokratisk ut. En del av den såkalte debunkingen sier at man ikke tvunget inn I egne områder utover de 100 dagene om
man alternativt kjører ut på en ringvei og så via en omvei til resemålet. Så hvor I all verden miljøgevinsten hen da? Det her startet som et forsøk I Oxfordshire I 2024, og vil meget sannsynlig spre seg som en stadig farligere og mer tyrannisk kreftsvulst verden over. Husk begrepet 15 minutters by nå, og se